Det neste vi skal gjøre nå er at vi har jo nå funnet den optimale arbeidskrafta. Det var 16 000 timer i løpet av året. Det vi skal finne nå er den tilsvarende optimale investeringskapitalen, K-stjerne. Og vi skal da vise at den er oppgitt, at vi får dette uttrykket her, da, som er ganske symmetrisk. Vi bytter da omega med R, som er da prisen per investert realkapital, altså kosten for det. Og så bytter vi med beta her i stedet for alfa oppi her i telleren. Og vi skal bruke budsjettligninga, og vi husker at K var da gitt ved 1 over R, B minus omega L, husker vi det. Så setter da inn for L-stjerne her da. Så da får vi K-stjerne er da lik 1 over R, og så skal vi da sette inn for L-stjerne da. Sånn. Innsatt for L-stjerne så får vi 1 over R, B minus, og så husker vi hva L-stjerne var, det var dette uttrykket her. Så det var da B minus omega, alfa, delt på alfa pluss beta. Sånn, det var L-stjerne. Og så skal vi da gange med omega her da. Sånn, vi glemte den der. Så det blir... kan skrive litt finere. Det er B, og så minus omega, sånn. Ser vi at vi kan stryke omega, så ser vi 1 over R. B minus B alfa, alfa pluss beta. Nå kan vi slå sammen brøkkene her, så får vi 1 over R. B, og så kan vi da alfa pluss beta, delt på alfa pluss beta, sånn. Minus beta alfa delt på alfa pluss beta. Fellesnevner er da alfa pluss beta. Sånn. Så ganger vi B inn her, så får vi 1 over R. Beta alfa pluss B ganger beta. Minus beta alfa. Ikke beta, men det skal være B her. B, for det står B der. Sånn. Og så skal vi dele med alfa pluss beta. Og her ser vi det at minus beta alfa, minus B alfa pluss B alfa strykes. Og vi sitter igjen med 1 over R. B ganger beta alfa pluss beta. Kan vi trekke den over dit, så får vi B delt på R ganger beta alfa pluss beta. Som var det vi skulle vise. Her ser vi. Så det var det symmetriske. Kunne nesten ha gjett oss til det.